Nynorsk, adjektiv. Blå. Blått. Blå. E. Flat. Flatt. Flate. Min egen sykkel. Mi eiga sang. Mitt eige kjøkken. Mine egne ting. Ein liten gutt, ei lita jente, eit lita barn, små, små ungar. Den vesle gutten, den vesle jenta, det vesle barnet, dei små, små ungane. Kradbøying. Positiv. Komparativ. Superlativ. Sterk, sterkare, sterkast. Farleg, farlegare, farlegast. Can't touch this. You can't touch this. Hva skal vi skrive? Skal vi ikke skrive noe mer nå? Jeg er ikke ferdig nå. Er vi ferdig? Kan jeg stoppe? Kan jeg stoppe? Ja. E i adjektiv, ok. Ok, det går. Det er ikke noe E i adjektiv. Det er ikke noe E i adjektiv. Jo, det er det. A-D-J-E-K-T-I-V. Det er ikke noe E i adjektiv. Jo, det er det! Gå! A-D-J-E-K-T-I-V! Gå! A-D-J-E-K-T-I-V! Det er ikke noe E i adjektiv. Jeg tror vi bare tenker på safari, egentlig.